god dag alle sammen, mitt navn er Fredrik Elmorvin, og hjertelig velkommen til min kanal. Det er som alltid utrolig, utrolig hyggelig å se deg her. Jeg skal ta og spille et helt nytt spill som da heter House Flipper. Eller helt nytt er det jo overhovedet ikke, men i alle fall, jeg catchet det opp nå, kjøpte i går, har gamet en god del, og er stortrives med spillet. Det spillet handler om er at du driver et eget firma, du skal rive, du skal male, du skal kaste, du skal rengjøre for andre folk egentlig. Så kan du bygge eget hus, du kan møblere det som du ønsker, og basically så lever du et bedre liv i et spill. Litt trist å si, men det er faktisk sant. Men i alle fall, hvis du ønsker mer av House Flipper, så da gjerne å legge en stor tommel opp og ta og legge en kommentar i kommentarfeltet, og så ser vi hvordan det går. Så skal vi se her nå. Hjertelig velkommen alle sammen til min tomt. Dette er da det lille huset. Det så overhovedet ikke sånn ut når jeg startet å spille. Jeg har nettopp malet veggene, jeg har malet innvendig. Jeg har satt opp en ny dusj, en nytt bad, jeg har fortsatt ikke vask ennå. Men i alle fall, det sånn her har innredet det så langt i alle fall da. Så det her er på en måte huset mitt. Jeg kan ta og rive det og bygge et nytt. Det kommer selvfølgelig til å ta lang tid, så nå har jeg liksom et... Hva skal jeg si? Nå har jeg et hus på rundt, ja, 20 kvadratmeter. Og det er ikke mye i det hele tatt. Jeg har masse å gå på. Jeg kan bygge et mye større hus om jeg ønsker det. Men i alle fall, jeg er ganske i startfasen. Jeg har rundt en halv mil på kontoen, ser jeg her. Men nå skal vi ta og gjøre et jobb. Skal gjøre en jobb, i alle fall sånn som det spillet handler om. Så vi tar og exit opp huten her. Jeg går på e-post. Og så skal vi se her nå her. Det er folk som trenger hjelp. Redekorer min tantes hjem. Trenger jeg til å rydde et stort hus. Og male huset. Jeg tenker faktisk å se den her, da. Hei der, etter døden til min eks... Til det elskede kone. Nå skal vi se nå. Jeg er alltid spent, for de klarer seg ut å gjøre det mest sinnssyke musene. Ok, så her er vi i hvert fall huset. Vi tar og går inn og ser på hva som har skjedd. Se her, ja. Her har vi søppel, trykk for kast. Da har vi kastet det. Åpne første døra her. Her er utlendig søppel. Kastet det. Her må vi også rengjøre gulvet og litt av veggen. Vask skitt, 41%. Skal vi se her nå. Har vi noe oppi der? Her har vi, vet du. Og så har vi vask vinduet. Det skal vi ta og gjøre. Ba-bam. Kikk her da. Altså, jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes det er et ganske fascinerende å spille, altså. Jeg gjør det, det er ganske behagelig faktisk å spille. Det kan nesten bli et sånt stream-spill, egentlig, hvor jeg bare kan spille på stream. Der, bare for kjøkkenet rydda, åpne ned og lukke døra der. Går ut hit igjen, og her må vi rydde korridoren. Der, der, der. Dette er jo mye med større hus, da. Sånn. Ok, kaste det, kaste det. Herregud, som det skjer ut her. Det skjer faktisk helt for jævlig ut her. Sorry, språkklokke. Sånn, masse, masse esker. Hvor kommer alle eskene fra? Hæ? Gjør de det? Ok, så nå er det rengjøring og vasking som gjenstår. Det er vel en god del med rom, vet du. Det er veldig mange rom. Kaste det, kaste det. Bam. Kaste der. Der må vi installere en radiator. Her har vi et bad. Hvor her må vi installere håndklærradiator. Ok, utover det så er det ikke så veldig mye mer her nå. Noravins vaskefirma. Vask skitt, mal med fargene søvnig blå, monter enheter. Er det en radiatorskop her? Det er det. Ok, vi kan ta og gjøre ferdig det her, kan vi ta og gjøre sånn. Vi kan ta og male hele pakka. Det er malingen, det er sånn som tar lengst tid, altså. Det er jo ikke en rask jobb å male et rom. I hvert fall ikke spille her, og jeg skal vise deg hvorfor. Skal vi se, der. Mal med fargene søvnig blå. Ok, da må vi gå tilbake til butikken igjen, og så må vi skrive søvnig... Søvnig blå. Kjøp flere, jeg tror vi trenger to bøtter av vattespånd her. Sånn, maling. Fyll malekosten, og så starter vi. Der, vet du. Very nice, very nice, very nice. Altså, dette har vært ganske bra hvis det er godt da. Jeg tror det skal gå. Kanskje mer effektiv da, faktisk. Jeg vet ikke. Nytt ferdighetspoeng fikk jeg av å gjøre det da, eller? Sånn. Kanskje det gikk raskere. Jeg er litt redan usikker. Men i alle fall, jeg tror det gikk raskere. Det var ganske artig i alle fall. Sånn. Der. Der. Der, vet du. Enda at Fredrik skal være handy og spille det spillet her. House Flipper, det er ikke verst. Se der! Da er vi ferdige. Da kan vi ta selv den malingsputten her, for det er litt rann i malingen, så får vi litt cash tilbake. Så da skal vi ta og sette opp og møbler litt rann her. Så vi trenger i alle fall en seng. Oi, her kan vi ta opp på der. Skal vi se. 5 av arbeid, 25% ekstra, det vil jeg gjerne ha. Vasking. Se all shit. Det tar vi heller. Å se alt shit, det er heller det. Mal 3 vegger, 20% mindre, 50% raskere. Mal 3 vegger, da er vi effektiv. Kjempebra.
Og så er vi solid, seng solid, den har vi der, den kan vi bare kjøpe sånn. Jeg tror ikke de er så nøye på denne fargen, ass, virkelig ikke. Pult for datamaskin, det skal vi ta og kjøpe, så vi skriver skrivebord. Eller kanskje skrivepult, kanskje dette, for det er jo direkte oversatt, ikke da? Pult, skal jeg bare. Der har vi det. Standardpult. Vi skal ha en pult for datamaskin. Sorry, jeg er fryktelig barnslig, beklager, jeg vet det. Ok, den var jo grisestøgg da. Stol. Hva er en fin stol da? Stol, der har vi en. Kontorstol da? Ja, men det er ikke kontorstol! Mashallah, inshallah! Garderobe Charles. Da skriver vi enkelt og litt Charles. Det vil jeg gjerne ha i... hvit, men det ble grå i stedet for. Flate, det her blir jo helt... hubaluba. Altså, jeg er ikke så flink til å dekke det, for å si det sånn, men jeg har det vel garantert merket. Sånn, her har vi en. Kjempefint! Klappe, da er vi ferdig med soverommet. Kjempebra, det tok en god stund, faktisk. Og så skal vi montere håndkle-radiator. Håndkle-radiator. Der, monterer vi bare den. Sånn. Rast og gærlig. Nei, kanskje ikke rast og gærlig, beklager. Jeg mente rast og effektivt, vent da. Så absolutt, så absolutt, så absolutt. Sånn, sånn, og goddamn. Og så vasker vi vinduet, og så er vi ferdig med badet også. Dette går jo fort, folkens, dette går jo fort. Dette går det unna. Men altså, hvis du i alle fall har kommet deg så langt i videoen til å komme deg hit, noe synes du egentlig å spille? Synes du det er behagelig å se på? Synes du det er morsomt? Synes du det er koselig? Altså, what do you think, he? What do you think? Og så går vi videre. Her skal det gjøres en god del, vet du. Her skal det gjøres en virkelig god del. Start i alle fall med å vaske det her da. Nå har jeg opplevd en ny ferdighetspoeng også, at jeg kan være tre vegger samtidig. Det er jo kjempebra. Så vi begynner faktisk å nærme oss ending nå, så nå er vi oppe i 40 000 kroner allerede. Og altså, du, vi kommer til å bare få 6 000 for løpet den her. Det har vært så sinnssykt litt. Det har vært så evighetsspill hvis det hadde vært 6 000 vi bare fått for det her, ass. Ok, nå tror vi oss nå her. Der er det. Det er alltid det siste liten, ass. Og så har vi det her. Sånn, så vasker vi vinduet igjen. Sånn her skulle jeg ha den, ass. Det var superkurant. Der. Vask litt større vinduet. Å, så flink at det er her! Å, så flink! Men i alle fall, vi tar og maler veggen. Skal vi se, vi tar og maler veggen. Her tenker jeg, den maler vi kongeblå. Og så maler vi resten grått, ok? Kjempe. Uff. Nei, det var den. Beklager. Ja, altså, kongeblå. Ikke mikse opp fargene, kompis. Ikke mikse fargene. Hæ? Ja, men tok jeg den nå? Nei, blå. Der, ja. Kjempebra. Jeg glemmer at jeg kan ta tre vegger, vet du. Her går det unna. Åh, jeg elsker når det går unna, ass. Sånn. Ok, så i alle fall mens jeg maler her nå, så skal jeg ta og se på hva er det egentlig mer vi må gjøre. Jeg regner med at det her er grå. Det er vel grått, ikke jeg da? Jo, det er godt. Maler for en grå kongeblå, 75%. Monter enhet. Vi skal montere en radiator. Vi skal plassere dobbeltseng. Vi skal plassere garderobe. Vi skal ha dobbeltkommode mal. Bokhylle, lim. Og da er vi egentlig nesten ferdige. Da mener jeg at vi har ett rom igjen, tror jeg faktisk. 83, 87. Så er det herre som er igjen, jeg er med. Så er vi dem her. Sånn. Vi skal ta og montere enhet. Det kan vi ta og gjøre med en gang. Kjøper bare radiatoren og montere det. Rast og gærlig. Veldig mye radiator da, dere spiller faktisk. Skal montere ekstremt mye radiator da. Altså, det var litt heller, vet du. Det er sinnssykt mye. Dobbeltseng Hermes. Dobbeltseng Hermes. Kjempe, hvit, tre. Kjøp nå. Den kan vi ha... kan vi ha under sånn. Og så må vi ha dobbelt kommode mal. Dobbelt kommode. Se hva er på mal. Finner vi en dobbelt kommode mal her. Farge, den kan vi ha i... hvilken annen farge har vi? Mørkbrun. Sånn. Kan vi sette den her. Garderobe Vira. Vira. Garderobe Vira, den kan vi ha i svart. Sett den her. Den kan vi ha... her kan ikke vi ha.
Nei, og så elendig jeg til å... Nei, jeg er så elendig. Bokhylle lim. Bokhylle. Bokhylle lim. Der. Så jeg får den rettet med. Og da er vi ferdig med den. Det er litt siden at det er 99%, jeg har ikke klart å fullføre 100 da. Men det får gå. Jeg sier meg fornøyd. Det ble veldig, veldig fint. Utover det, her er vi ferdig. Baderom, her, ferdig. Stue, kapeom, kapeom, kapeom. Sjekke for alt, sjekke listene her nå. Her, her er også ferdig. Kjøkken på 11 kvadratmeter, sånn. Og her så har vi en god del ting å gjøre igjen, vet du. Her er egentlig det som er det siste. Og her skal vi vaske skitt, vi skal vaske vinduene, vi skal male med søvnig blå. Vi skal fortsatt male her også. Søvnig blå. Det var vel en som... Nei, ikke kongeblå. Søvnig blå. Kjøper to stykker, og så begynner vi å male med en eneste gang. Jeg skulle ønske at det ble muligheten faktisk å ha mer maling på den kosten her, så vi ikke har gått tom så fort for maling. Altså, jeg skjønner jo at det er jo logisk, og det er liksom på en måte, det er jo realistisk, men jeg skjønner, altså, men hallo, det er et spill. Kan du ha litt mer maling på rekosten din, kompis, kan ikke du ha da? Nå slipper jeg å gå frem og tilbake og gjøre ditten og datten. Så det som jeg faktisk har lyst til å gjøre nå, nå tar jeg og bare maler tre vegger, og så fyller jeg dem på igjen, altså. Gjør jeg virkelig. Slipper jeg å gjøre ting to ganger, for jeg hater å gjøre dobbeltarbeid. Det er det verste jeg vet. Sånn, da er vi ferdig der. Da skal vi ta og vaske vinduene. Nå er vi veldig, veldig snart ferdige med dere huset her. Og så får vi se på hvor mye jeg virkelig tjener på dere der. Vaske dere vinduet her også. Alle rommene er vi egentlig mer eller mindre ferdige. Dette var det siste. Avsluttet med nesten inngangen da, gjør jeg jo. Sånn, der. Seng, vi skal også ha en solid her. Kjøp en bare sånn som den er, ja, egentlig. Rett og slett, pult fartmaskin. Pult skal jeg bare. Pult fartmaskin. Ja da. Vi skal også ha en kontorstol. Og da lærte jeg seg at jeg ikke kan kjøpe den andre kontorstolen, selv om det sto kontorstolen, men jeg kunne ikke kjøpe kontorstolen. Jeg kunne ikke gjøre det. Garderobe, vi skal ha Charles. Charles, my man. Der. Og så kommode på mal. Nei, bilde skal jeg ikke ta. Hvorfor skal jeg ta bilde da? Mal. Kommode, mal, den her. Sånn. Og så monterer jeg ned et radiator. Der. Og der har vi den. Ferdig. Jeg slapp bare gå rundt, for det er bare det 99% rommet som er egentlig siste date i dag. Rom, baderom, soverom, det er 99%. Ellers, ferdig. Ferdig. Herlig. Huset er skikkelig, altså. Sånn, sånn. Og da vil jeg egentlig si meg ferdig. Vil jeg, mer eller mindre egentlig. That's it. Da har vi jo 77.000 kroner for det der. Du har gjort 10% jobben, du kan ikke fullføre jobben. Du kan nå fullføre forberedet jobben jeg kunne ført. Er du sikker på at du fullføre? Det vil jeg. Det må jeg, for det er ikke noe annet ting. Sånn ser det ut som mitt før. Gjorde jeg. Og da er vi tilbake i alle fall. Da har vi 542.000 kroner. Det er ganske... Det er over en mil, over en halv mil, det. I alle fall, utrolig, utrolig kult, og det var egentlig sånn spillet gikk. Neste episode kan jeg for eksempel ta og utvide det huset her, for som dere ser så har jeg veldig mye å gå på. Veldig, veldig mye å gå på faktisk, det har jeg. Så da vil jeg si tusen takk for å stå på videoen her. Hvis du likte den, så legger jeg en stor tommel opp, så legger jeg en kommentar i kommentarfeltet, og ta gjerne og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, så snakkes vi selvfølgelig. Ok, ha det godt.